Så det første vi skal gjøre her, det er å få bildet til å gå tilbake til starten når spillet starter. Så vi klikker på bildet, og så har vi det her når flagg klikkes. Hvis du tar bildet, så bare trekker den opp hit først. Så vil du få det litt enklere. Nå, hvis den nå går hit på bevegelse, og så trykker på gå til XY, som du ser står her. Gå til X, minus 200, vi gjør ikke. Hvis jeg flytter på bildet her, så ser du at det står andre tallpar, andre koordinater her. Men jeg flytter den tilbake hit, cirka igjen. Og så vet jeg, for da vet jeg hvor jeg vil ha den når spillet starter. Så tar jeg bare og trekker den her inn. Og så må vi få bildet til å snu seg mot høyre. Og det er på bevegelse det også. Pek i retning. Og så blir det høyre sånn. Men vi har enda et problem. Det at selv om jeg trykker på flagget nå, den snur seg og står der. Så er jo stjerna borte. Så vi må ha det sånn at når flagget blir klikket, på stjerna her, så må stjerna vises. Så vi går på utseende igjen, på hus på, trykk på stjerna, så trykker du på vis, og så plasserer du den her oppe. Sånn. Så hvis du nå starter spillet, så ser du at stjerna dukker opp igjen. Jeg prøver å spille en liten runde. Der bildet er litt for stor etter min smak, men... Og der var det borte. Så trykk på flagget igjen. Så ser du at de to kom til sine respektive plasser, som man bruker å si. Så det da. Hvordan vi kan starte spillet på nytt og få figurene på rett plass.